dette limer jeg da sammen og får da til vegger som jeg skal da til slutt sette helt sammen. For å bygge dette her så har jeg gått ut jo fra tegnt på PC-en, printet ut. Dermed så får jeg det i full størrelse og kan legge rett på balsaen og skjære ut ifra det. Veldig tidkrevende arbeid. Ja, men litt interessant. Det går jo opp og ned. Du kan si at du kan jobbe intenst i et par måneder, og så rører du det ikke på et halvt år igjen. Så det går litt opp og ned. Den jernbanebroen vi ser borte på bordet ditt her, du snakket om at det var et imponerende antall deler. Hvor mange deler var det at det kom frem til? Cirka 3007. Og når jeg sier cirka, så er det bare det at på slutten så kan jeg ikke telle litt. Men ut ifra tegningen så bare regnte jeg ut at det måtte være cirka 3007. 3700 deler, ja. Det tok det hvor lang tid de setter sammen. Ja, men så i løpet av et år så ble han bygd da, men det betyr ikke at jeg jobber hver dag. Så det gikk også i rykkene. Det å gå i rykkene, ja. En hobby du har hatt siden du var liten, eller noe du har kommet på noe i den senere tid? Jeg var enebarn, og jeg ønsket meg jernbaner, og jeg spurte som 11-åring om å få til jul. Mm. Og alle som vet enebarn, de får jo alt det de peker på. Men det visste ikke foreldrene mine, så jeg fikk det ikke.